Et nytt univers, Else Kåss Furuseth. Du er ganske modig når du kaster deg på barn, ikke barn. Ja, er det? Jeg vet ikke. I hvert fall, det ble jo, vet du, dette er Erna sin skyld, da, som sa at Norge trenger flere barn. Og så smilte hun og sa at jeg trenger ikke å forklare hvordan det gjøres. Og så tenkte jeg, jo, men det vil jeg ha. Jeg trenger forklaringene. For det er jo heldigvis sånn nå, 2019, at du kan få barn på mange mulige måter. Og så vil jeg finne ut da om jeg har lyst på det, og så kan jeg håpe inspirere og opplyse andre. Og så har jeg litt også lyst til å vise seg om barnløs kvinnen på en litt mindre nitrist måte enn jeg synes at noen ganger blir fremstilt, da. Og også altså, at du kan være barnløs dame, så er du ikke kattedame. Og mannen som ikke har barn er ikke nødvendigvis en tapemann. Så jeg prøver liksom å senke lista for å snakke om ting, da. Og det er jo veldig bra i folkeopplysningens navn, men det blir veldig mye press på deg og spørsmål om deg personlig, hva du tenker om du skal ha barn, om du er gravid. Altså, bare på denne presselanseringen så hører vi jo det hele tiden. Hvordan har det vært med alle disse spørsmålene? Jeg fikk jo faktisk spørsmål allerede i 2006, tror jeg, av en taxisjåfør som spurte om jeg var gravid, og da sa jeg ja. Så det, da er det bare å lyve. Nei, jeg har jo invitert folk veldig inn og hjem, liksom, så det synes jeg er veldig ordentlig. Men nå holder jeg på å filme nå, så det som skjer er at jeg blir veldig enig med siste taler. Og jeg er jo med på alt fra liksom, å følge folk alt fra inseminering til sterilisering. Så jeg synes det er veldig spennende å liksom, egentlig lære litt om kvinnekroppen, da. Jeg visste at jeg kan jo ingenting. Jeg kan ingenting om rugekassa. Jeg visste ikke hva en eggepose var. Hva er en eggepose? Nei, det er for å finne ut av nå. Hva er det mest overraskende du har lært i løpet av dette programmet? Nei, det gledelige er at dette er jo, synes jeg, er et lystbetont tema egentlig, selv om det er alvorlig. Det overraskende er at man kan få hjelp på ganske mange mulige måter, og at man også kan bli lykkelig på veldig mange mulige måter.